dyrbart at jeg vil sammen til kunne gjøre det. Dyrbart til å ha som lovsang, kanskje man føler at at Gud lukker som kjøret versk, som er overfor det som vidtskylder og fatt. Da jeg taler i senest, så har jeg et poeng etter som jeg ikke ordentlig fikk utom dyrkjen. Og da jeg skulle fyrre meg til det, så husker jeg, vet du hva, jeg vil gjerne jeg vil faktisk gjerne gjøre en vitnesbord om mitt liv, mitt andre liv, eller så leis. Jeg vil gjerne prøve å takke det fra en sånn vinkel. Mm. Så hvis dit, hva skal man si, ordentlig svelte av et sånt ordentlig bibelstudie, så håper jeg det får åk på seg rundt, men jeg vil gjerne vitne om mitt liv, og min gang sammen god til. Og er takksamer, er rævla glad, er takksamer for det. At jeg er værvættig til Jesus til hendene der. Og jeg har også nekkosystene. Hva er det velgene som er stande for det? Og hva er det som er vil? Og hva er det for det leie som ikke ganger sammen med Jesus? Og spørningeren til meg selv blir ikke minne alvorlig av at jeg vet ikke hvor, jeg vet ikke hvordan, men ångestvekkene, for jeg tror så igjen, ble vidt utnevnt til å være leiere. Fyre stod folk, fyre balka folk, og det er bare 20 dobbler, eller 100 dobbler, avbyrdene av min egen andel i livet, hvis jeg skal gjenge hundan. Og jeg har hørt nekvar utsøkner, utsøkken tøyen der, som er som tar jeg ikke være nærkere lærselig støve, som jeg helt var alvorlig å ta, og nå tar jeg så hokse om der nå, og hva skal man si, sånn jeg vatten er ferdig rennende under brunnet, så jeg tar. Nå stander vi her, og sitter vi her, og så har jeg utsagt som til døme som at det er øyelig skjoldene at de som, altså vi finner alle Jesu etter, amen, og tid til å ha alle arbeidet av individuelt, at finner Jesu etter, og tid av ikke, det skulle ikke legge alt til hver egg og i ene korv og sier at det hadde seg Jógvan, så er det så. Det skulle selv lese Bibelen, det skulle selv granske, det skulle selv heve det her. Intima samfunnet av Jesus, og tid er viktig. Og det er sånn det fungerer. Men det er eisende neka av hennes syn om at vi er en fellesskaper, vi er kristelikam, vi heve samfunnet hver annan, vi skulle oppmuntre hver annan, og vi skulle leie hver annan, hvis du var fire mindre hver annan. Og det har vi alle arbeidet av, og jeg har i måned sagt til verre en sånn titel, at jeg har eisende arbeidet av det mer opplagt enn kanskje hver annan. Men jeg har ikke lov til å si til verre, til at det er utrolig hva at Gud kan arbeide i kjøkkenet at man vil sette under press. Altså hvis det er nærkant jeg har sett en kalender til at de skulle tale, altså sånn det er, de føler at det beina veien at det kommer et sort, en sort alvarskjeme, en sort press av det. Og det er fantastisk, det er sånn det strever, men det er en fantastisk nøye at ankret ikke kommer til tisen opp her til å kjøre vittnesbord på alt, eller tale, eller akkurat ligger her i midten. Og det blir noe som trusselig utvikling av hva som heter her. Oliven vinbære. Oliven oljebære som blir presset. Det er fantastisk at bortsett hvor eneste knæv, vi har alle vittnesbord. Og det kan komme noe godt, noe salvelse fra gode bortsett hvor vi skal deile oss om Jesus. Og vi blir nesten bedre av ideer til daglig. Altså, jeg kan bare si akkurat som jeg. Jeg er ikke noe helsemenne, men jeg vil finne Jesus etter, og jeg halte meg å vite noen grunn av hva jeg skal genge. Jeg vil komme tattere inn til ham. Og god nøye meg hvis jeg er fettelig, og noen annen får avstøyde av det. Det er ikke godt. Og det blir jo sånn oversamt, da. Så nå halte jeg å vite noen grunn av hva jeg er, ja. Og det kan godt være til det som er bjerget mer. I kjøkken trobla tøyer at jeg har vært nødt til å sette meg nye, kjøkken vikna, studere, ta seg i herren, særlig og punter sånne dagen, kanskje jeg fortsette å lære det, ta seg ærlig i herren,
kom inn i det deilige samfunnet vi har her, som man så føler at det flyter, og man hever noe djeva, og det naturligt, og det ærligt, og det rett. Og det her vi skulle liv, og det her vi skulle være. Og så, hvis negar lukka som føler at det var bruk for å komme meir, jeg ser alle prestene og vittna meir, og tala meir, så endelig sier jeg til, bare krysset ikke av navn og på tennaskalenderne, en tvær måneder frem med loksjåret, til å tala, eller til å si det grår, og tvær måneder til flikker som et øyeblikk, og så kan jeg standa dit her, under Guds veldig hånd, jeg lyd sitter under press. Det er fantastisk. Men ja. Det var en tjej som jag vill vittna om till er. Hvor er jeg? Hva stand jeg fyrir? Jeg har hørt nekv ting, jeg har opplevd nekv ting, jeg har opplevd nekvar, om man så kan sige, lærer. Jeg har sagt at imisk folk kan ikke stå an dent da, og sånt. Og hvor er det som er? Skal jeg bare sige copy-paste, just well. Nu får det här som en eller annan läggstor än detta. Eller ska det komma, ska det äta det, ska det bli en pastor mer, ska det så geva det som är vittnesbord från mer. Och det är alltid det, det är kurser som ska göra det. Jag har inte gjort det annan för er det, men jag syns det inte så där som att hvis jag ska vittna om mitt liv och vad jag verkligen vill standa för det, så alltid jag faktiskt att det första och det viktigaste i Guds liv och i som är i alla världen till att människor blir frälst. Och det är också arbete, det är också plikt att färja ut och göra alla hemmen till lärarsvagnar. Amen. Amen. Men och det är lika så ägstna att det inte bara blir frälst, men det är ägstna till lärarsvagnar. Det är lika långt här. Ja. Hva bränner jag annars fyra som nummer två kan man säga? Jo, det är att det som långt är frälst du har vervet, sier Jesus. Og hvis det et punkt nummer 3, det et punkt nummer 3, som dette her vi, at ta i folket blir frelst, og folket blir vervet, og livet sammen med Jesus, at det så få egentlig av malet for det her trygg, og begynne at ferast etter sin kattle noen, hvis den høy kattle noen til Gud, som det dreier seg om vokster, det dreier seg om at genga frem etter, det dreier seg om framgångt, akkurat som pilgrimsferien John Bunyan. Hon eiter ikke pilgrimsferien, hon eiter pilgrimsframgångten. The pilgrim's progress. En ferie er alltid framgångt, det er som man gikk fra alt bil. Akkurat som vi bilen, man skal ha det bare, jeg spurte ikke om å komme fra alt bil. Nei, det var det. Hese tog tingene, er det som jeg brenner for. Og så Jesus satt og hukte i denne tingene, så, mer man narkast, at sondagen kommer jo mer intenst bier man og alt det her. Og knappt ja, så var det akkurat som, ja, det her punkt 2, som at ble vervet, takksomme til Jesus, for at det ble vervet til hendene der, ble så, det var litt som, det ble så størst for meg, det ble herarbeidet til, hade antan lukka som lusti av. Och så får jag hänga att samskifta om det här sanje. He hided my soul in the clefts of the rock. Och vi har så sövna om Moses som får igen i fjallet till herran och tossar vid herran om lovna och allt det här. Och han blev kort in i klövna i kläften och hennes hånd fyra och herren uppenbarade så. Han sa fullkomna ra. Han svarer lov og alle stingene, ja. Og vi vet at Jesus kletteren, og vi kunne søke inn i kløyvende klettene og være bjerget. Vi har sønt jo alle sønkene, som vi har sønt jo det, 2004 her. Alle har tås om det her. Her er det noen borg, han er noen verja, det er han vi skulle fære til, han er noen sjål. Og det er virkelig deilig og stortelig å sønke en forsamling som tikkum, og som okkum. Så kunne synge seg her gamle, innelige sannsene. Vi tar den i egen. Og vi er en takksom til Herren om han er vervet og kom til hendene til. Det er dyrt og bort. Halleluja. Så leis begynner min vittnesbord. Er nok så fascinerende av personligheten i Nyttestamentet. Er nok så fascinerende av sjående Jesse.
Jeg er fascineret av det minste lærersmannen nå. Jeg er fascineret av Paulus, liksom, hva er det for personer som han er. Peter er eisen av personer som er øyelig fascinerende, særlig at han var. Særlig at han var apostelsønne 2, da han kom en bondrande ut i hele tiden og brant til alle, filtre ved andre kraft. Og det var et samfunn rundt om han som summa i av Guds nerver. Det dyrra i luften i av Guds dord. Og folk, det var en sandlag i hans nerver, en sterk nerver. Folk kunne ikke fortelle henne kvita likn, utan at drop dead literally, altså. Ja. Uff, det fantastisk. Og Petrus sier i første Petrusbrevet, tror jeg, 15. Nei, held ikke Herren Kristus og gjørsten tykkere, og vil i alt til reier at verja tykkene for ene kvarjon, og i kreve tykkene til råkenskap for vånene som og tykkene ta vi spek for det og øtta. Hatt jeg synes det av, i måte sagt, personligheten til Petrus kommer frem her og bakta. Det sånn her, det sånn strusmære, det sånn her som sier vest kvært. De skulle være klare til å svære fyrir seg vånene som de bare gir Jesus. Og de skulle heve vånene til de skulle suttje inn i det evige. Og tar man er blevet frelster, tar man er blevet verveiter. Hette vi å være verveiter, hette vi å gjøre at man håast alt hever i livet til hendene det. Til å få Guds år servera, alt som har prædikat Guds år, vittna fyrir kund, sanger som de har haft fra i bilen om, eller hjemme som tykker, eller andalige taler, hver av tiden har sett ikke nye vi bøytene, som er noen store medpakka, og lyser hjemme som tykker. Det er alt nægget med givet, når jeg føje og mæte til dere andalige løy, bæg til oppbygging og til vøkster, men eisende til at jeg blir til hendene der. Og jeg halte man skal hava taksene, man skal hava størst taksene, fyre alt de som er færen undan, de som hava servera mat til hendene der, til okkom, og taksemi et fantastisk ting. Taksemi til grøying og taksemi. Det fantastisk. Og Paulus sier at la det ikke være noe passivt, noe inaktivt, men være tid til reier at svære fire som er vågnene, så det var yes. Da dere krever det kom til råkenskap. Ja? Da skulle dere være klare til å svære. Og da gjør det sinter nesten anløpende. Men det skulle være klare, det skulle være aktivt, det skulle være klare til å svære. Lykke til seg å lyse under etter to vi spekføre og øtta. Og det som vi skulle minnes til, det er den første kristne kinko nere i Jerusalem og Israel og Imsastander rundt om her og bak. Ta være kristnen, altså kristendomeren, da man vet ordet kristnen, men jeg vet ikke. Jeg vet ikke om jeg sier det sånn. Men kristnen var nødt, og var ui en omkvarve som var, altså til dem jødedommeren var roende i hæsten og øyne noen, og ta det forhold til ærestandet mellom noen Korinth og alle som er alle mennesker, Galilea. Så var det ærer religioner her som kristnen kom inn som nega nødt. Og det er blevet forfylter som kristen, det er blevet for målstøve, og det er blevet krauter etter en råkenskap, eller forklaring på hva hevde hisse vånene og hisse den krossfeste mannen, som er Jesus Kristus som døg i Golgata, som måtte forklare svære. Og vi lever oss i en parste av heimen her som kristnen, simpelt en voldhei, altså hun vann hentan parsten av heimen, og vi blev kristen, og noen samfunnene rundt om oss blev kristen. Og det får så lengt at vi enda er kommet her til at vanten til oss er at være passivt kristen i det. Men det er noen ting som venter, og vi kanskje føler synder mer motrak, synder mer avgeng. Og vi er kanskje oftere kravd etter en sverre på hvor hever det disse vånene og Jesus. Så vi börjar vara motsatt att det här som kristen är Taiwan och till det som kristen är. Hon är en missionerande, alltså hon är en evangeliserande trygg. Det är till glädjebåskapen, evangelium Jesus som vi ska bo. Så frälsa är nummer ett, att vara värvaktare nummer två och ha vuxit eller framgång till Jesus.
Elvis nummer 3. Og jeg veldig godt at det nek som tar sånn til tingene, og det nek av hele kjeringen kjer. Det nek som bare nevner det for hele kjeringen. Og til pura rett. Til pura rett. Men jeg vil peke av at for mitt liv, i min vittnesbyrd, at det hele kjering, men til eisen nek av vi å få egne opp for en normal, en bror samfunn vi har i Jesus, et intimt samfunn som man kan føre, altså, djupt inn i djupt samfunn vi har. Føre djupt inn i kløven og kletten nå, og her det så alvorlig for meg, hvis det virkelig passer, også kan vi ikke spryte, men til siden av meg en kvar med seg rekke. Ja, jeg halte ikke her korona, det halte ikke. Hvis det virkelig passer at de som man fylges vid, de som man leier, de som man i samkommet vid, de fylges nok så nekker, de øyler kjoldene nekker fer langer enn de som i leisene i samkommet, de som leier. Kanskje anker fer sitt langer, det lyst synder, men det var djupere inn i samfunnet her, og det godt og det deiligt, men til at man en sånn, jeg vet ikke om man kaller det en felaksnevnare, for hver syska man og hva man burde være, det altså, det aner ikke hvor alvorlig det for meg, at vi eier være langer fremme på banan, jeg eier være langer fremme på banan, jeg eier være djupere inni i the cleft of the rock, jeg eier være djupere inni i samfunnet, jeg eier være mer åpen, mer eisa, en firmynd for dikken, at vi øyne nå, men god tid, færtid allan veien, ikke bøyet mer, færtid allan veien. Og kom vi etter vi løy og kraft og vittna og alt. Og sleip med at nå tar jeg fettelig, ja. Og tar jeg omkring at ikke om fettelig, så jobber vi til å bedre, ok? Det er nægget vi at det er nægget mer man ser et kall, et høyt kall fra gode, som han kallet oss til. Og hvis man leser bøkene, så ser man nok ting om løn ut i avgjør. Jeg ble så sykna over at jeg hørte han her John Lennox tosa han var ferdig med sig för nu kan han säga han har skriva dessa boken som heter Gunning for God och affärs kan äta som god för skotten och det är fantastiskt orafettle och är skulle väl att kalla boken för det men Gunning for God är akkurat det motsatta av det god som ställer för skotten Gunning for God, mestir, han verið en sånn apologetur, altså en trúarverji, ja. Han passar hennar kanón som Gud til Givin, hans er farleggar til, að sjóta skot á fyrr Gud, som verja Gud, og som forklara Guds almótt, og forklara Guds veg, og Guds du kan suttja på að sér, eist nýður frá vísindalíun teoríun, og Guds vakt eist nýður av til ateistiska stendur, hvis du fyrst að granska og vujar í og sorta. Så han skjuter fyrir godt, altså han passer en kanal litt skott av som verja godt, ja? Og altså godt fyrir skotten eisen til sig eisen burde rett, altså, men det handlar om at være en apologeter som hever et svær fyrir så vågna som vi har. Du vil ha en vågn som er mer enn hvert heimeren hever. Vi opplever det, jeg opplever det, da jeg er i min nærstandan til deg til dømes, og vi stander her på en, framför en person, kanske en person i färden. Och det sitter så djupt att den personen, ja, han är inte mitt och mer. Men han är av en bättre steg än vit. Så han åter Jesus där han får. Och vid livet till vånande kan det få vara använd. Amen! Du ständer här vann och har en vån som är, du får nästan inte förklara det. Och jag har upplevt att jag är färden i sjukhuset till omkring närstandande som är dig. Og man møtes i elevatoren, så har vi kanskje familie, man vet det tryggvante, og man hikker på en annan, og man stender her og ved inn til en av sin kære. Og man kan bare, nesten bare nikke, man tar seg akkurat år, kanskje etter verset om at vi har noen vann som ber inn i det evige. Og at nikke bare og sier amen, ja, og sier ja. Og man vet det bare som en sånn søgne middelen, semja, man eier det der. Du eier det, jeg eier det, jeg eier det. Og det er en vogn som ber inn til evigen. Og det er så vogn som vi skulle være klare til å stande svært for.
Hvis du ikke eier vonda, og stender vi i sannsynet til egen som deier, så det egentlig vondest, egentlig tømt, og at det hele stikker på en tær. Så åkken stikker det ikke på en tær. Ok? Halleluja. Amen. Amen. Halleluja. Peter, vi får en av det vi vet hva det er, karismatisk Peter sier dere. Og Øren Peters brev 1.11, og det er det som var sikkert i Guds Mæren, John Lennox, som gredde fra oss her, og jeg helt at det var så rukt, det er understrykket jeg til her som jeg har faktisk lært alt mitt liv, at det er noe mer at vinne Guds rukje, det er noe mer at affære etter enn bare å være frelster og tenke det som en brandsitsing, eller så vis. Hattet det, jeg får ikke fortapt det, jeg får himmels, hattet det. Men her stendet jeg veldig flott, og Øren Peters brev 2.11, Lætt sig tykkum tøy, enn mæri ein av vi prøver, at gjera kall og utvælging tykkara først, tøy de gjera hetta, skuld tid aldri snava, tøy a hendan hótt skal tykkum ryglia, vera givin inngengur, og evia rujtje herra og frelse okkara, Jesu Kristus. Halleluja. Amen. Amen. Og hendan hótt, gjera kall tykkara først, gjera tykkara utvælging først, liva sig øst fyrir herra. Sikta bænt imot herren Jesu og geng at han vei vi han dreier det nærri nærri inn i samfunnet vi han færre djupri og djupri du færst inn i et rukare og rukare samfunnet vi Jesu og til du kjørst til han ta først og egin i oppfyrir whoops hesten heimre rakje den naturlige rakje i hesten heimre stikk motsatt at det er venn som du vil geng at Det som timeren tenker for å være pura naturlig og lade hatt affær, eller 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 hatt affær, og jeg tykker at du har fart til, du blir det færest mot malen, og du blir det suttje sammenhengig ved at du vet ikke at det er så virkelig enn ting som bare dreier, er det vi her. Verskelig tannleger, han pumpar ting i nøyde, som vil få at det å vente der bare borster og færre langer og langer borster fra malen og andre ting eisne hvis du bare sitter i sjånvarpen fra heimann sitter sjålen og dette standa så skal du være sikker på at det som blæser inn i heimann sitter der en heimsmynd som sier at du skal genka handa ved da du veldig gansk skal genka handa ved det skal bare være sikker ved Så vad ska man göra? Större synder. Kan du hygga rätt? Amen. Amen. Alltså efter lite ej och ett sart. Det var. Ja. Och det som John Lennox nämnde då som är helt så fantastiskt. Han säger att visst det skulle hänt. Han och konan skulle färre in i anläggan samstundes. Färsla man och kan bäga döje och ta för in i anläggan lejande helt så fint. Han är en tillkommen äldre runder deilige, sottlige med ordentlig og mildere. Hvis vi skulle fære beidt vei inn i anleggene selv, så vet jeg at det første som jeg får si at jeg har kommet inn i anleggene, at vi er ivrig å møte Jesus til at jeg får si av henne. Og så minnes det ikke navn til henne, men altså, han sier, gå. Jeg har yngst at jeg investerer mer i hette livet, det evige livet, enn jeg har gjort, og i munnen livet. Det för att vi måste naturliga reaktion att komma in i det ärviga att det ärviga som är yngsta till investera mer i. Tui att du fastnar den här rutiliga intention och du kommer ärviga rich här bara. Visst du just det? Och det kommer allt att du är god en gentleman. Han försöker dreja till in i ett personligt samfund där du ska bygga. Måste sagt, samma hus, samma bostad, samma kamera, samma kök. Samma vid honom, hvis du ikke vil det. Hvis du vil være mer bort fra, her som du begynner i, så er det på den måten. Og til nega vi Guds herredømme i din liv, da vi blir frelst, til kjenner det til hudløshet, da vi blir frelst, så stender i Rambran 20, vers 20, at jeg lærte meg lese da. Rambran 20, vers 20, her en likhet til öll þessi trúi tingin sem við tóðsjóðum. Þau um þú við munnum hjáttar Jesus som Herra og trústu hjartan að Guð reist hann upp frá einn degi, svo skal þú vera frelstur.
tog vi munnen, når vi hjertan tror en til rettvise, og vi munnen nå gjøtter en til frels. Skriften sier jo, åndsjene tror han skal være til skammer. Åndsje måneder av jøta og grikka, hins hemi jo herri allra, og nå ryker for alt de som kallar av han. Og kvart han, vi kallar av navn herrans, skal være frelster. Amen. Halleluja. At gjøtta Jesus som herra, tar det blir frelster. Han melder det inn i hans herre ryk. Det frelsen. Trygg, vi trygg at takke måneder honom, at fære under hans herre ryk. Og jeg vet ikke hvordan tid har haft det. Nå har vi alltid vært gjennom korona, har løg i herre. Og man hører om at det skal spryttas. Altså, man spryttar. For jeg får seg smitten av vekk, og vi kom til sagt i hesen før noen. Sinta smittan, Det kräver också, det kräver kraftiga blod. Alltså Jesu blod ska till för att rensa för att det är synd. Det vet jag inte. Men det här vi har kommit under hos herradömen. Visst du har köpt något annat produkt. Det här var något produkt i handeln som det funnits till att du kunde spröjda så galt du vill det. Men det desinficerar jag släck. Det är spritt in i allt det var. Anker var inte spritt in i allt det, ja. Och anker som är så att suja. Här stöttar de stor och stäv och det har 40% sprit. Det är den största lutren som ska till för att rensa till. Och jag kom tankar om, är det kjolest och kom? Visst vi bara tjejer på en ära förklaring. Årsäga mig. Döms badlade upp eller konfirmation eller ett eller annat. Du kan röna spolavisen här så galt du vill. Men det är frälsamt. Det har kommit en under herradöme. Så Jesus som är viktigt. Och visst du hör den här talen som du föder, händan drev mig närmare till Jesus. Händan föder mig i omvändning till Jesus. Det är några talen i det som du kan spola dig vid det. Som inte ger dig till omvändningar verset och inte ger desinficeringarna. Alltså det är simpelthen inte något spritt. Alltså, det är inte något stärskt. Och god nöjd med det. Jag ska säkert ägsta prädika nästa ska jag inte ge mig. Men det kommer att jag blir först. Det sjekkje vi her nere. Ta vi den. Nei, ta. Han tar vi vekk, så sjekkje. Lukka mig ikke. Misty try. Sprittet var ikke noe størst. Og jeg vil hava det desinfiserende, størske sprittet. Og til det som vi må hava. Vi må hava år, gods år, prædiker, sanger, løyv, så leier å komme kjupri inn i omvending og under Jesu herradømme i okkar liv. Det er simpelthen det som er frelsan er spurningur om. Komst du fyrst under Jesu herradømme og byrja vi, og erst du villig að færa langur og gera som hans. Da er bara segi, jeg skal minka og han skal veksa og i munn og liv. Til det er vi tås om. Det er færast han vi. Amen. Amen. Det er ymsa ærar ting som hefa for litt spritt og okkar antall ja. Saman hensje. Men vi kom eisne, hitje dere selv, det kom til eisne veldig mer av spyrt og selv. Amen. Halleluja. Kan vi få litt i ammen til det? Amen. Ja. Ta i Guds ord tåser om at det er imisk løn, og at det er imisk avvekster, sammen for å sove, og som folk gata gjør, og til å visse etnæst, anker for i mittel tårner og tisler, og alt det her, til å visse etnæst, anker for i gåa gjør, sammen for strøtt i alle stemmer, ja. Nekka du som har strøyt det for eist i gåa gjør. Og det som for gåa gjør, det bær tredje fallet avvokst som bær dyr, som bær trus, og som bær hundra fallet avvokst. Det er en anmenning om at det bær til å bæra meira avvokst. Det er en andre løy. Vi vil jo alt kalla til at det hava andans frukter ui okra løy. Vi kjenner det, kærlig, gleie, frier, lengkma og spærkføre og alt det til. Det er nekka som eier å komme naturlig, Det kommer eisen naturlige av å leve sammen med Jesus. Om du ganger i Jesus samkomne, eller om du ganger i Jesus samkomne, det kommer naturlige av å leve sammen med Jesus. Amen? Her var en drøyne på å legge dent av at det som jeg stande for det, det at jeg vil virkjenne dette kattlet som vi kattler i det ganger mot. Jeg sikker til det beste matet jeg ble vervet på, til å bli spett rom, skilje vågnene, og bli spett rom av fjeres tannveien. Kommer djupere inn i samfunnet av Jesus. Amen. Amen. Man ser at det er en imensjer av i bostadier, da man leser om det avgjør. Man ser at det stender om at det er imens stort, som reiser opp
við tí avja tey vera lukna við hava soltur og sum manatur og sum skjøttur tí at im jómen er imskur við tað raktlan so sjóvit at tí er folkar tí er heile og tí er allra heilegasta og við søkja eisini tí er ta vanliga ja fólk sjó at tey er prestar og so at hovsprestur sum fer inn í ta allra heilegasta anna fara tí er nei við hvað viltu viltu bara vera Er ute, eller vil du søge djupri, djupri, djupri inn? Og hvis du vil søge djupri inn, så er det ikke mer av heimene, syndene. Og dette er det samme, at investere i det samfunnet av Jesus. Hala ui den reia træen og si ding, ding, hala med nærre til tøyen Jesus. Amen? Er det vi med, ja? Ta bort til sonen. Nå har vi tås om Jesus Kristi Harradømi Jesusar lívið sum ikki ofta sum ikki langt her bæ. Vistu prøva hetta tvo sövn undir borstasta sonin við brillin og el. Hvar sjúja vit? Harradømi. Við tvo sövn. Við søkja ein sum for lengt burt frá. Fæir sjú nú vil ikki vera heima undir lónna sjá fæir nú. Meira vil ikki vera undir Harradømi. Han var lengt bostur og han spilte sin åkne vekk og alt det her. Inntil han vendte vi og sa at, veist du hva, at hvis jeg færest hinne vi inn atter, hvis jeg færest heim til færen, hvis jeg færest undertjøver meg, hvis jeg færest arbeid som en dagbelønner med over, livet og nøye fra færen og en dag av gensjen som landet som han ville høre her med arbeidskjøsar, så færest jeg livet og gjør en bedre tinsje enn livet unna. Jeg vil leve i en soma. En arbeidsglede som vi er ferdig om, som vi har om. En spennende, en god sted. At vi er underlagt til ferdig og bygge hva til hånden. Det er godt ting. Og han blir en ferdig atter. Og da han kom hjem, vi tog i hånden ikke nå. At jeg kommer hjem atter til å leve under tøyner lånferdig. Og jeg kan godt stande med henne og dele denne mennene og spørre hva jeg skal gjøre hva i morgen. Altså. Og vana få et arbeid i det. Eller at det er arbeid i morgen. Og jeg vet at du har så mye rettviser at jeg får ikke gjenge svinger. Det er en virkjenning som vil komme. Da han kom, vi tog en mjuka holdning inn til ferien etter. Da sier ferien var skratt. Takk for det, men du har sånn med. Du godt du hever han denne ivirkjenne holdningen, men du skal ta ringa finger. Du skal ta skekkvar av fødselen her, du skal ha en kappa, du skal inn i huset som er, du skal være sånne min, med fotlen sånne ratten da, og nå skal du halda verslet. Gøyng og kalveren, det beste som vil eie, det slakta vi til det som har mist, det har funnet, og ta sånne min, kom inn etter, og et fantastisk forhold til ferien, og glede og glemme, kom inn i glede herresunds, som hinner, står nevnter, Og i luknelsen om til Jesus, godt og god, og tykker tænner, for inn glede herret hans. Fantastisk. Han har vært jøkken ekv, men kom inn efter og fullkomna glede. Og en glede som er bygd av erfaring, hva måneden er midtland byggverden som er ferdig, og være her, og som ikke være her. Og så har vi den eldre badjan, han er vært alle tøyna. Og han er ikke nøgt, og han er ikke glæver. Og han er ikke samtidig vi hva ferien gjør. Ta i den yngste sonen som er Han er bætt her. Han er nast, han er ikke helt under Guds ferien sin herredømme. Han er bætt vi, og han er bare rett og kjørst av ratta. Han lukker av, og hva som er støvende her bætt, er det han som er lengt vekk fra ferien, selv om han er bætt her. Det er så farligt. Det må vi må ikke være oss her. Vi må være de som tenker at det er mye av plass. Og som brottene er Guds allverdig sånt. Så han tenker dere inn. Amen. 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 Halleluja. Så at det her er brottene og er mye av seg. Men da vi altså 40% spritt 5 år. Jeg vet ikke hvordan man kan få. Altså Vi skal hava den her sterka luten iver den fallna parten av okkur, amen. Det, at hvis vi er ærlig, så vidar vi til at det er innanfra hjärta människans, at
ta illu hugsanar kom. Lærsmennar Jesu kinku óti kott á sabbat nú, trekstu dei, veit ikkur stær trekstu dei, men vil tennar, eller vil fingrarnar, eller et eller annet óti þér á sabbat nú, og hvis vi sjálfrat hvis farseren kom og sagði, ha, nei, han arbeir ikkje á sabbat nú. Og han sier, veist hva, det viktigaste at vi hefur samfellag vi harra sabbat. Vi du undergiven hon til her du skal være. Amen. Så det ikke bare her formaliteten på plass vi at sprøyta et eller annet, men sørg for at det er sprøyta hevet av kraftene som du skal ha. Amen. Hvis jeg skal vittna, må du sagt, nægge anna. Jeg vet ikke hva jeg skal bruke disse versene til som jeg skriver ned i meg. Det er slik kom vi. Men hvis vi skal vite noe annet om kristne døy, hva det her dreier seg om, så holder jeg det rett at jeg har bønnersamfunnet godt. Jeg holder jeg det rett at bya i hos huset. Vi nevnte jo Arne for gang til det, jeg nevnte det om disse her handene som har kommet inn i tenkelig av bya. Og hun ber egentlig alt fra. Og hun ber noe så intenst. Og presten kommer til henne og sier så. Iva stod jo om han kanskje så du avvarska han. Drutjen, ja. På nøk spritt. Men hans før var det rattaslæg av spritt. Det var under, spirit, undergiven herren. Hun ber her. Og likvidt ikke den her kvinnan. Hun ber fram en profet. Hun var badlis. Hun ber størst og godt inn i Guds huset. Så mye størst og godt at Iva stod jo om det. Passa inn, altså, her. Og hun fødde fram en profet som var Samuel, som var den største profeten. Israel søv. Han sette kongene der og alt det der. Det kjenner han. Ja. Så be to endelig, her du endelig størst bønnerløy. Og be to Guds versk inn i ditt løy, inn i din familie. Alle sier, og det er profetisk ting. Her var størst bønnerløy. Det er dere her var størst bønnerløy. Det må jeg vite spore at det har vi opplevet prædika, og jeg opplever at det er en omkvar vi har tog, og jeg vil gjerne til. Det må jeg vite spore. Lovsanger, vi tar så eisen om det, og Arne får i gang til møte i det, at David, konger, han var en firmynd innenfor lovsang. Han elsker sang, han var musiker selv. Han var eisen i hermen, han var alt mulig. Men Solma, han skalt, og Solma skriver, jeg vet ikke hva han ikke var. Han var lovsanger framfor Gud til. Og ta i ørken, endelig etnest å få ørkene å komme inn i Jerusalem, ta kiksa i fyrirferien, der rente, og endelig å få noe av maten. Vi ivitsjønner, vi offer at han har offer, at han har offer, at han har offer, at ørken som kom inn, så får han å danse for Guds asjong igjen, ørken kom inn. Og det var en lovprysan som var så mye ekvislig, at enda konan som hokte ned i den vinteren og vannbyrdja, Og det skal man ikke. Man skal, hun, den damen, hun ble badlis. Det var en, man kan kalle det en deg, andlig deg, eller en deg kom inn her, som gjør det at avskar negativt, da. Og det skal vi ha. Hvis vi har låsang, og hvis det blir sånn vilt, eller det blir sånn der flakrutt, eller det blir klappa, eller dansa, eller sunt, eller røpt, eller et eller annet. Lad dere bare ha det. Lad dere bare være sånn som David, altså. Lad dere bare, og det blir sånn flås litt. Ja, just vi. Hvis vi gjelder framfor Guds asjon og gode nøkter, merk etter og gode nøkter, og etter det som er gode takket litt, så er det funnet. Og vi vil ikke sløtja til. Jeg lød i amen her, kanskje? Amen. Amen. Halleluja. Du er bort. Jeg hadde vi færre at rådde av vi først i hans brev hjert. Og dyrabart. Vers 5, og dette. Hette båskaperen, vi tar hårst fra hånden, og kunnkjøy av tikkun, er god til ljós, og hans jo myrskur i hånden. Sier vi tar samfla i hann, og liva i myrskunnen, så likva vi, og gjør ikke sannleggan, men liva vi i ljósnun, eins og hann i ljósnun, så har vi samfla hver vi annan, og blå Jesu, sonar hans, rensar okkur fra allar sind,
Sia vid, a vid hava ikkje synd, så dara vid okkur sjálfu, og sannleisen ikkje ui okkur. Jotta vid syndinar, han trofastur og rattvisur, så han fyrirgjer okkur syndinar, og rensur okkur fra allar orutvis. Sia vid, a vid hava ikkje synda, så kjera vid hand lyknara, og år hansara ikkje ui okkur. Amen. Akkurat av Jesu blom. Jotta vid syndinar, ivegjeva vid okkur hann. Så spritt inn i halden nå størst til at synden vil rensa vekk. Amen. Og hvis vi sier at vi ikke har synd, og sier at vi ikke har nekra kjøt, nekra ytter hoksaner som bobler innast og hjertet døypen og tjokken, vi kvart, vi må køyre viskarner etter, eller jes blå etter, og halvdante, så vi ikke gjør det her, vi ikke lever på tannmaten, så dør vi dere selv. Og det ringt til var ferdeligt. Det som lovalt er verre, det stender her på den søste versen, vi gjer han til likna, vi har påst påstand av vi ikke har. Nekker rest, er nøkker fattelig i okken. Så hvis okker predikar til her, at du ikke er nekker rest, er nøkker fattelig i her, spyr så etter som spritt inn i halvtid, er nå størst. Til her stender bant her. Halleluja! Amen! Sier vi det, vi har ikke syns, dara vi dere sjåver, og sannleisen er ikke vi okken. Jotta vi synder okkara, han trofast og rattviser, så han fyrir okkar syndnar og rattser okkar fra allar og rattvis. Amen. Jeg vil lyve her, jeg vil være her. Så fyrir jeg lyve til det verset som jeg skulle til å byrja vi. Anna Timotheus og brev, 3, 16, 16. Hette et vers som hefur verið en leie traver, tjokken alt mitt lyv, og jeg lærte det som minnesvers, da jeg var liten. Og det er durabart, jeg vil bare deila det, vet ikke om, og til kjenne det langt. Sætna til þess að bara 3, 16, 16. Öll skriftin innblóst af Gud og nyttilík til lærdom, til samføring, til rattlæging og til uppfostran rattvís. Så Guds menneske kan vera fullkomi først fyrir að gera allt gott verk. Så les Bibluna. Les hana sterkt. Ikki hoppa pum, så det er sterkt tíðin til standa. Les hana við fullari styrkje og spreidansk nå, inn i ditt liv. Du får oppleva det at hun nyttelig til lærdom, samføring, rattleint, oppfostran, rattvis. Du kan ha framgång til at vi Jesu vil gjøre det. Hatt det det som jeg vil gjerne vittne om, hatt det det som jeg gjerne vil standa fyrir, og hatt det det som jeg vet at til å standa fyrir, men jeg vil gjerne minne okken av at hette det tingene som vi eier. Att ta som, nej ta som nekting, men det är inte något som är vera. En regel tror jag har äckliga centralt veva och i åkara teppe. Amen. Så tack för att du lustade efter min vittnesbörd. Och Jesus var sittande kring öll. Jag hade för att spela sang. He hided my soul in the cleft of the rock. Amen. Halleluja.